I denne videoen så skal jeg vise deg hvordan du lager en quiz i studentresponssystemet Socrative.com. Det første du gjør, det er at du går på denne internettadressen, og så må du ta en stilling til om du er student eller lærer, og hvis du skal lage en quiz, så må du være lærer, da må du trykke på teacher login. Da må du opprette et brukernavn og passord, enten kan du opprette et unikt Socrative brukernavn og passord, eller så kan du koble det mot din Google-bruker. Her har jeg nå kommet inn i programmet og er klar til å skulle lage min første quiz. En del trykker nok på quiz, men merk at vi nå befinner oss på den knappen som heter Launch. Vi må først gå til Quizzes. Og når vi kommer inn i Quizzes, så har vi en gul knapp borte til høyre der det står Add Quiz. Når vi trykker på den, så får vi muligheten mellom å importere en quiz eller å lage en. I denne videoen skal jeg vise hvordan du lager en helt ny quiz, så da trykker jeg på Create New. Da kommer jeg inn, og da må jeg først gi et navn til denne quizzen. Så da blir det MOOC Quiz. Og så må jeg ta et valg om jeg skal dele denne quizzen med andre eller ikke. Det gjør jeg her borte. Og nå står den på deling. Hvis jeg gjør det, kan det være greit å gå inn her på Line Quiz og fortelle hvilket fag og så videre dette her handler om. Jeg går ikke inn i denne omgang for å vise de valgene som ligger der. Det som kanskje de fleste bruker er multiple choice, og nå skal jeg vise hvordan du lager et multiple choice spørsmål. Trykker på plussen her på multiple choice, så skriver jeg spørsmålet. Hva er 1 pluss 1? Jeg bruker ikke mye tid på å lage avanserte spørsmål her, bare for å vise hvilke muligheter som finnes i programvaren. Så skriver jeg inn de alternative svarene, hvis jeg kan bruke 1 som et alternativ, 2, 3, 4, og vit at jeg har muligheter til å legge til mange flere alternativer nedover her med add answer, hvis jeg måtte ønske det. Hvis jeg vil ha vekk noen, så trykker jeg på plussen, unnskyld x-en, og så vil jeg ha 4 svar i denne quizzen. Husk alltid å gå inn og hake av for det som er riktig. Det er alltid mulighet på enkeltspørsmål å velge flere svar som det riktige. Når jeg er ferdig, så kan jeg velge å gi en utdypende forklaring til spørsmålet hvis det er nødvendig. Det skriver jeg her på explanation i tilfellet. Og så, når jeg er klar på å gå til neste spørsmål, så trykker jeg på her nede. Nå kunne jeg laget et multiple choice spørsmål til, men nå kan jeg heller gå inn og velge et true or false, altså sant eller ikke sant spørsmål. Trykker jeg på den. Er 1 pluss 1 lik 2? Og da må jeg velge om dette er sant eller ikke sant, og da trykker jeg True her nå, og så går jeg ned og trykker på neste spørsmål. Da har jeg kommet til spørsmål nummer 3, og da har jeg valgt en innskrivingsoppgave, kalt Short Answer. Her skriver jeg da inn et spørsmål. Hva heter hovedstaden i Norge? Jeg kan nå legge til et svar, og her må jeg ærlig innrømme at jeg ikke er sikker på hvordan dette vises, om dette blir automatisk rettet, eller at man får vite det riktige svaret etterpå. Når man er ferdig med quizzen sin, så trykker man på Save, og da har man på en måte lagret alle spørsmålene. Nå ser du at jeg har da 3 spørsmål i denne quizzen. Jeg kan når som helst gå og legge til flere, hvis jeg måtte ønske det, men når jeg føler at jeg er ferdig med quizzen, så kan jeg gå og ta Save and Exit. Hvis jeg ønsker å bytte rekkefølge på disse spørsmålene, så bruker jeg disse pilene her borte og bytter rekkefølge på dem, flytter de oppover og nedover. Hvis jeg for eksempel skulle bruke dette multiple choice spørsmålet flere ganger, så kan jeg trykke på duplikat. Da får jeg et tilsvarende spørsmål, og da kan jeg ta kjapt inn og si hva er 1 pluss 3, og bytte svaret til 4, for eksempel hvis jeg skal lage flere spørsmål. Som sagt, når jeg trykker på Save, når jeg er ferdig, og så går jeg opp på toppen og velger Save and Exit. Og da har jeg lagret denne quizzen. Hvis jeg nå skal dele den med andre, så trykker jeg på Share her.
Men det de fleste av oss skal gjøre, det er jo å gå og kjøre quizzen. Nå skal jeg gi et navn på den først, og da må jeg gå inn og trykke på Align Quiz Standard. Og når jeg skriver inn her og får gått gjennom disse tingene, disse valgene som kommer her, så vil jeg få fram navnet på quizzen, men ikke før. Så går jeg på Launch, og så går jeg på Quiz, og så går jeg og velger navnet på den quizzen jeg ønsker å starte, og så er det Next. Og så er det å starte opp quizzen, men hvordan man kjører disse tre forskjellige modusene, Instant Feedback, Open Navigation og Teacher Paste, det har jeg laget en annen film der jeg forklarer hvordan det fungerer.